og hjertelig velkommen tilbake til Oppdag Guds design i naturen. Jeg heter Chris. Og forrige gang så hadde vi om denne pennen. Husker du hvor mange penner som lå rundt omkring? Var det 5? Det er sant. Og det er sant fordi det var 5 penner rundt omkring. Fordi denne pennen, den skal minnes på en ting. Den kan skrive. Og sannhet, eller det som er sant, det er det som beskriver virkeligheten. Snakk om virkeligheten og beskrive virkeligheten riktig. Da får vi noe som er sant. Det er en god test å ta med seg videre i livet. Aller først nå, en liten quiz. Og du får igjen 3 bokstaver, A, B og C. Du må velge selv hva du tenker er sant, ikke sant? Hva som passer, hva som stemmer med virkeligheten. Og spørsmålet nå er, hvilken av disse tingene kan fly? Kan være opp i lufta? Er det A, en ballong? Er det B, et skip? Eller er det C, en stein? Og nå er det snakk om det som kan holde seg i lufta, altså. Hvilken av disse 3? Det er ikke så vanskelig, det er ikke så vanskelig. Det er A denne gangen. Det er selvfølgelig en ballong. Og ballongen, den har vi med. For i dag skal det snakkes om dette med universet og ballonger. Hvordan henger det sammen? Jo, fordi en ballong, den utvider seg når man blåser inn. Og hva skjer når man slipper ut lufta? Da blir den mindre. Og universet, det er også noe som utvider seg. Og jeg har vært på en liten tur til USA, til Amerika, for å oppdage litt om verden og om ting og tang i naturen. Er dette lagd av Gud? Er dette tilfeldigheter? La oss se på saken. Men akkurat i dag så skal vi først snakke om verden og universet. Og da skal dere få en liten challenge. Da er det på tide med challenge! Jeg digger det! Hva betyr det at universet hadde en begynnelse? Hva betyr det for oss? Har du noe å si? La oss se på det. Ja, her er altså Creation Museum. Og nå skal vi gå inn og sjekke trykket. Det her, det er jo helt fantastisk. Nå skal vi se om vi kan oppdage litt om hvordan det har seg med verden og virkeligheten. Det er vår verden, vårt univers. Her er det snakk om både galakser og stjerner og planeter. Og universet vårt, det er stort. Det er så stort at hvis du skulle reist fra den ene enden til den andre, og du hadde vært så rask som lyset, så hadde det tatt milliarder av år.
Og saken at universet vårt, det utvider seg hele tiden, omtrent som en ballong som du blåser opp. Og da kan du si, hvis det utvider seg hele tiden, hva var det da for 5 minutter siden? Helt riktig, litt mindre. Og for 1000 år siden, litt mindre. Og for lenge, lenge siden, mindre og mindre og mindre, helt til det begynte å være mindre enn en prikk og starta. Og det som forskerne forteller oss, at etter at universet begynte å utvide seg, så ble det til planeter. Du kjenner kanskje igjen Saturn og Mars. Og ikke minst den lille planeten der, den blåe, jordkloden. Og jordkloden, den helt spesiell. Fordi den har akkurat riktig avstand fra sola, den snurrer akkurat riktig med riktig vinkel, den lagd akkurat sånn at det mulig for ting til å leve på jordkloden. For eksempel store skoger med foss og vann og liv, blomster, havet med fisk og koraller og masse planter. Så har vi insekter som for eksempel bier, ja. Og du vet, bier, de har en egen innebygd GPS. De vet hvor de i forhold til hvor de skal. De kan til og med fortelle andre bier hvor en blomstereng hen. Og masse andre dyr. Men som jeg sa, så var jo universet mye mindre før. En gang så var universet så liten som en bitteliten prikk. Og rett før, så fantes ikke den prikken engang. For det fantes rett og slett ingenting. Og akkurat som vår verden hadde en begynnelse, så har også dette papirflyet en begynnelse. Hvordan vet jeg det? Jo, fordi for noen få minutter siden så fantes ikke det flyet. Og det fantes i hvert fall ikke for noen 1000 år siden. Og når dette flyet har blitt lagd, så skal vi sjekke litt om det kan fly. Og det kan det. Nå skal vi se litt hvordan dette flyet ble til. Og det skal vi gjøre bort på her. Nå skal vi rett og slett spole tiden tilbake. Her ser du flyet. Og når vi spoler tilbake, så ser du at det jo før i tida var bare et ark. Det har en begynnelse. Hva vil det egentlig si? Det vil si at i virkeligheten så krever et papirfly en årsak, fordi det har en begynnelse. Alt som har begynt trenger en årsak. Og det vil si det samme for universet. Og fordi universet har begynt, så må noe eller noen være en årsak for universet. Her snakker vi om virkeligheten. Dette ikke ønsketenkning. Universet har virkelig en begynnelse og trenger virkelig en årsak. Når man tenker på, hva kan denne virkelige årsaken være? Jo, det må være en årsak som større enn universet for å kunne lage universet, som veldig smart for å kunne lage universet så nøyaktig med alt det som oppe i universet av blomster og DNA og det som vi så på i sted. Det må være noen som utenfor universet og som var til før universet var til. Så når jeg tenker på virkeligheten, så tenker jeg at fordi virkeligheten virkelig, så krever den en virkelig årsak. Og det noe som de fleste mennesker vil kalle for Gud. Og jeg har gjort meg en del tanker om dette med Gud, om han finnes eller ikke. Fordi du kjenner kanskje noen som tenker at Gud ikke finnes, så kjenner du kanskje noen som tenker at Gud finnes. Men blir Gud borte dersom man ikke tenker at han finnes eller ikke tror på han? Eller begynner Gud å liksom bli til når man tror på han? Sånn kan det jo ikke være. Fordi, tenk deg sola, sånn som skinner. Hvis du nå hadde gjemt deg i en hule i 1000 år og tenkt sola borte, sola borte, hadde den blitt borte? Hadde ikke det, vet du. Og sånn må det også være med Gud. Enten så finnes han, eller så finnes han ikke. Og her må vi oppdage litt, se på virkeligheten og finne ut. Neste gang skal vi ta en ny runde på Creation Museum, men dagens challenge, det var jo, hva har det å si for oss at verden har en start? Og det har å gjøre med at da må noen begynne verden. Og den eneste som kan gjøre noe sånt, det jo Gud. Men fra i dag så kan du ta med deg at det helt sant at verden hadde en start, fordi det stemmer med virkeligheten. Og uansett om du tror på eller ikke, så gjør det ikke så stor forskjell, fordi verden hadde virkelig en start. Og den beste forklaringen på hvem eller hva som startet verden, nå utenfor verden, det Gud.
Det etter de største tingene som viser oss at Gud finnes. Verden startet, Gud har laget den. Tusen takk for nå. Vi snakkes neste gang. Ja, Chris, nå har vi funnet ut at Gud har skapt. Det det vi har forsket oss frem til. Det den beste beskrivelsen av virkeligheten. Det beste kartet. Da blir det lett å svare på. Hvem har skapt alle blomstene? Ja, det kan jeg svare på. Blomstene, blomstene. Ja, da. Hvem har skapt alle blomstene, Chris? Jo, Gud i himmelen. Ja! Det har vi funnet ut. Hvilket da, for eksempel? Solsikker. Å, hva? Tulipaner. Ja, kom igjen, si fra. Orkider. Rådra. Og gulerot blomsten. Hvem har skapt alle fuglene? Fuglene. Jeg vet det, jeg.